I dag skal vi gjøre et langt hopp, faktisk 700-800 år tilbake. En distanse ifra mobiltelefon, kamera på mobiltelefon, og fram til i dag, hvor det har vært en rivende utvikling, 600-800 år, fra det første kamera, som heter Camera Obscura, som ble brukt av tegnere og malere som tegner landskap. Så hjertelig velkommen, Sere, til en spennende dag med foto. Foto for alle. Hjertelig velkommen til programmet Opplys. Jeg heter Robert Bjørnstad. Og hjertelig velkommen til dama med kameraene, Wenche Bårdsen. Tusen takk. Hjertelig velkommen skal du være. Nå gleder vi oss til å komme litt inn i hva har skjedd. Men før det så må vi fortelle litt om hvem er Wenche? Jeg er en jente fra Bede. Og jeg har vokst opp med to brødre. Og ja, jeg levde et enkelt, et godt liv. Men da var det kanskje der som, når kom kameraet inn i bildet? Var det familien som drev og fotograferte litt, eller var det mora di eller faren din? Ja, mamma, når vi var på ferie og sånn, så var det liksom ferier og bursdag, det var der vi brukte fotoen før i tida. Ja. Og første skole da. Ja. Men ja, det var... Men det var vel en onkel som var i gang, han tror jeg holdt på lenge med å ta bilder. Ja, han... jeg har en onkel som heter Bjørn, han tok noen bilder, eller noen, han tok masse bilder. Men det bildet her ifra Karbiten, det var, ja, det ble jeg veldig begeistret for når jeg var liten. Ja. Men teknisk sett i dag, så er det jo ikke noe, men den gangen synes jeg det var kjempefint. Ja. Men når du først har den på fanget, før vi går videre, noe som jeg tenker på, som vi pratet litt om før vi begynte her, det var at folk må ikke glemme bort å lage album. Nei, det er helt sant. For nå i dag så ligger det veldig mye på minnepenn og inne på dator, og kanskje noen bare har ting inne i kamera. Så det er viktig å få det ut for neste generasjon, sånn at de har noe å se på. For det albumet her, det er ikke minnebilder, det er bilder fra mamma og onkel min har tatt og sånt, så det er familiebilder, så det er det jeg har en alle borte i dag. Så det er det jeg har igjen fra den gangen. Og det er jo veldig viktig, for det er jo veldig sosialt ved en sammenkomst og sånn, så kan du jo ta fram albumet og holde det i handen omtrent som du holder en avis da, og så fortelle historiene som er. Mm. Det er jo ikke så lett når det ligger på en minnepenn inn på et kontor eller hvor du har det henne. Det var ikke bare kamera så tidlig, men jeg tror du var litt borte i håndball. Håndball i Navestad. For jeg tror du er jo aktiv dame altså. Ja. Så håndball i Navestad, ja, det var vel, det var en god begynnelse på trimmen din, det. Ja, jeg spiller håndball og svømte på sandbakken og spiller idrett på SIS, spiller idrett. Idrett, var med på SIL idrettslag med springing og hopping. Og, Men allerede i skolealderen så valgte vel du foto som et emne, du gjorde ikke det? I klassen min så husker jeg det var jeg og Tom Helgesen. Som tok foto. Ja, vel. Så i boka til Tom så er det bilder av meg og han på skuteren til læreren og sånt, som bilder som vi har fremkalt selv på skolen. Hva slags kamera hadde du den gangen på skolen? Og det var sånn litt firkantet med sånn blitzer på toppen som du satt på. Sånn en kube, eller? Kube, ja. Men du utdannet, hva er det du utdannet deg til ved siden av skolen var ferdig? Jeg utdannet meg som reklametegner, og så typograf. Og så har jeg tatt masse kurs opp gjennom tidene. Ja. Og så har jeg gått i malelære hos Elisabeth Hildensten og Geir Stahl og Unni Rasmussen. Ja. Og ja, så har jeg lært meg mye selv gjennom YouTube og ser masse på videoer. Og det gjelder foto også. Men jeg tror midt oppi den der kamera og trimmen så dukket det bare opp. Jeg tror du fikk deg en liten hund. Ja. En liten, men han var liten altså. Ja, han var jo liten til å begynne med, hvor endte den hunden? Så veit den 8 kilo, og når han ble voksen, så veit den 105 kilo, og når han stod oppreist, så var han høyere enn meg. Ja. Engelsrud-fabrikken, du var vel litt innom der, stemmer det? Ja. Første jobben jeg hadde var på Engelsrud-reklambyrå hos Viggo Faukland. Og der fikk jeg lov til å være med når han skulle fotografere Peugeot-biler, fordi vi hadde reklame for Peugeot.
Og det var stas. Ja. Og da så jeg liksom hvordan han la seg ned i diker og alt, og noen ganger fikk jeg kjøre bilen. Nei, det var kjempegøy. Du lærte veldig mye på en sånn veldig, tur. Ja, veldig. Ikke sant? Inspirasjon. Og etter noen år så havnet du veldig på en grafisk bedrift i Fredrikstad som arbeidsleder. Fortell oss litt om det, Wenche. Ja, det var etter jeg jobbet på Engelsrud, så begynte jeg på grafisk industri. Og der var det også mye fremkalling på mørkerom av bilder og film og, ja. Og sånn. Så, og der traff jeg mannen min. Så. Og da flyttet han inn på Greåker? Ja, etter hvert. Etter hvert, ja. Men da gikk vel skrittet litt videre til dette med kamera da. Da kjøpte du vel et speilreflekskamera? Ja, når jeg skulle ha første jenta mi, da kjøpte jeg speilrefleks, for da tenkte jeg, nå blir det mye bilder. Og ja. Det har det blitt. Veldig mye bilder. Men det var ikke digitalt, det var vanlig speilreflekskamera. Ja. Og det digitale kom etter hvert. Men nå er vi inn på kameraer. Du må nesten fortelle oss litt om hva er det vi har på bord her. Kan du ikke ta det litt i rekke? Du kan jo begynne med kamera. Hva slags kamera i grunnen er det du bruker nå? Her har jeg et Canon-kamera. Og den har jeg på en vidvinkellinse, fordi at det siste bildet jeg tok med det kameraet her nå, det er det bildet der, og det er tatt i vidvinkel. For å få med skyer og alt går liksom mot jenta. Så når du produserte det bildet, så beskjærte du, du unnlot å beskjære, du lot det bli litt dybde i det, hvor du ser skyggen av skiene går ned i en sånn at du får en dybde i bildet. Ja, jeg la meg ned på bakken og håpet at jeg ikke blir påkjørt. Ja, vel. Og så fikk jeg hender til å springe ned der, og så blåste det. Og så det var helt perfekt vær. Og så har jeg et zoom-objektiv. Det er en 28-300 mm. Den bruker jeg når jeg skal på langtur til Afrika og sånne forskjellige steder. For den tar med seg veldig mye i lengden. Ja. Og så har jeg en vanlig linse. Den er mest brukt av alle. Da. Den går til 24-105. Ja. Går den til. Og så har jeg makroobjektiv. Og da? Det er sånne som går nære innpå. Akkurat. Hvor har du tatt det bildet? Kan du fortelle? Det er fra Børtevannet. For Børtevannet, ja. Ved iset oppover i kroken der, ja. Ja. Fantastisk. Det var jeg, og så var det formann i fotoklubben vår, som var på fototur. Så han er ekspert å ta sånne bilder. Men når vi er inne på dette med foto i dag, det blir jo brukt enormt med telefonkamera, da. Ja. Kan du fortelle oss litt om hvilke erfaringer du har, og du bruker det selv også, eller? Hvis jeg skal på et sted som det er langt å gå, så har jeg alltid med meg telefon. Ja. For jeg har ikke rygg til å bære det der. Nei, for det er ganske dumt. Ja. Har jeg med bil, så er det utstyret med, men har jeg med meg bare en ryggsekk med mat i og sånn, så er det mobiltelefon. Men har du noen tips å gi lytter og seerne våre dette med for alle har jo mobiltelefon, vi tar jo bilder av alt som er. Fra selfie til mye annet, men har du noen tips når det gjelder de nye mobilene i dag, der finnes det veldig mye ting du kan gjøre med mobilen. Ja. Så ta noen kurs på YouTube og lær dere mobilen ordentlig. Ja. Da får dere suverene bilder på mobilen. Ja. Så det finnes på YouTube, og der kan man der gå inn og finne. Ja, der er det så mye læring. Ja, du gjør det. Ja. Ja. Så du bør ikke kjøpe deg noe på bokhandelen og kjøpe noe svær bok? Nei. Ja. Det er deilig å se på film hva du kan gjøre, så kan du sitte og prøve mens du ser. Og så er det veldig, veldig viktig dette med objektivet. Det er jo da det liksom skjer, finnes spennende objektiv, at man ikke tar bilder av alt mellom himmel og jord. Ja. Det er jo det objektivet som er avgjørende hva du får på. Ja, når du tar bilder så kan du jo tenke litt på farver, form, avstand, hva vil du ha i bakgrunn, vil du ha bakgrunn klar, uklar. Ja. Du kan velge sånne ting da. Ja. Og så er det veldig viktig å være litt blid på bildene. jeg har tatt bilder i begravelser også, ja.
Ja, det var ikke, det var, ja, akkurat, men nei, det er klart at jeg kan ikke smile, det er jo ikke over at han smiler, men det var jeg blir på bildet, det gjør mye. Ja, hvis det er gladbilder du skal ha. Ja, ellers i samfunnet, smile litt. Ja. Men fra, vi hopper litt kjapt ifra ja. Kamera, vi skal tilbake til kamera igjen, men til, jeg har en mistanke om at du kjører motorsykkel. Det gjør jeg. Og hva er det? Hva står det her? Wild Roses MC. Ja, jeg er litt genert når jeg skal kaste øynene på kvinnen. Ja. Ja vel. Fortell oss litt om klubben. Hvem startet den? I 1998 så startet jeg en motorsykkelklubb for bare damer. Ja. Den så, eksisterer i dag, eller? Den eksisterer i dag. Og nå har vi 12 medlemmer. Og du kjører? Jeg kjører en Intruder 1500. Og så har jeg en Honda Custom 750. Er det bare liksom for å... Den er til byen. Bykjøring? Ja. Ja, kjekt. Men når du først er inn på dette med klubb, det er jo noe som heter Sarpsborg Fotoklubb. Ja. Den må du fortelle om. Den har vi her. Ja, se der, ja. Nå er jeg spent på neste hvor ja. Den sitter den. Fortell oss om Sarpsborg Fotoklubb, hva den opprinnelig hette en gang, og hva, ja. hvor er den i dag? Ja, han Arne Martinsen, han kalte oss sammen til et møte, det var i mai i 2000. Ja. Og da startet vi den klubben. Ja. Og ja, etterpå det så har den vokst og vokst og vokst, og vi har vokst fra ene lokale til andre lokale. Ja. Og nå er vi i Fristnerbakken, i kjelleren der, første etasje der. Har dere en hjemmeside sånn at folk som er interessert og kanskje vil... Ja, det er sarpsborgfotoklubb.no. Ja. Kan dere gå inn og se der. Vi vil gjerne ha nye medlemmer. Ja. Og da, dette med utstyr, man behøver jo ikke gå på alt det dyre utstyret med en gang. Nei. For det er vel kanskje mange som liksom gruer seg litt for å melde seg en klubb, for da det vil koste så mye, men du kan vel faktisk melde deg inn om du bare har et Absolutt. Telefonkamera også. Absolutt. For det er jo opplevelse, og det sosiale betyr jo mye også. Ja, men du lærer jo underveis også. Ja, ikke sant? Og så kan du kjøpe brukt utstyr etter hvert, og etter hvert så du lærer mer og mer. Og... Så det... For du finner jo mye på nettet som er brukt som er like godt. Veldig. Folk finner på andre ting. Du har noen entusiaster som skal ha det nyeste hele tiden. Ja. Og da selger en brukt, det er jo så vidt brukt. Ja, til gode priser. Til gode priser. Ja. Så det er mange muligheter. Men vi må gå litt tilbake til dette med kunsttegning. Du hadde jo noen læremester, Elisabeth Gyllensten, blant annet. Hva går det? Er det portrett eller er det landskap? Veldig mye portrett. Det er landskap, det kan hva du vil, det er oljemaling. Men der har jeg malt en del portrett og sånn. Og da er du med på en del utstillinger også da? Ja. Og du har, jeg tror du har fått en del priser på foto også, stemmer det? Ja, mange. Ja, du har det. Ja, spennende. Mm. Og det inspirerer jo til å fortsette da. Ja. Hva kan jeg finne på neste gang som gir resultat? Ja, og veldig ofte så går sånn på temaer. Noen ganger er det fritt, men er det tema, så gjør det litt spennende, for da kan du gå rundt og prøve å finne ting som passer til det temaet, så det engasjerer deg selv. Ja. Så... For jeg vet du har hatt utstilling til og med i Spania. Ja, det har jeg hatt. Ja. Både i foto og i malerier. Ja. Mm-hmm. Spennende. Ja. Har du noe på gang nå, eller? Du produserer jo så det suser. Ja. Nei, jeg har ikke noe som skal være utover nå. Vi hadde utstilling forrige helg i Sarpsborg sentrum, forrige lørdag. Og... den utstillingen, alle bildene vi hadde, det var 80 ganger 120 bilder, store flotte bilder. Og alle bildene blir gitt til Sarpsborg kommune, som skal gi dem videre til institusjoner i Sarpsborg. Ja. Så da er dere på noen institusjon, så får dere se etter bildene våre. Spennende. Ja. Og det var jo hyggelig gjort av dere da. Jeg så disse bildene, det var... Og de var ikke små. Nei, det var store, fine bilder. Ja, gedigende. Ja, men det var flott gjort. Det var også på aluminiumsplater. Ja, fint gjort av klubben. Fikk dere noen nye medlemmer? Jeg håper det. Vi deler i hvert fall ut noen visittkort.
Det er bra. Vi håper på å få deg. Ja, ja, ja. Kanskje jeg kommer som medlem. Ja. Jeg har jo tuslet litt med både film og foto, men ja. Hjertelig velkommen. Alle er velkomne. Hyggelig. Når vi er inn på dette med inspirasjon og konkurranser, hvilke type konkurranser var dette her? Du nevnte Kenya blant annet. Nå. Ja, det begynte vel egentlig med Sarpsborg Arbeiderblad. Begynte med sånn, på sommeren så var det sånn ukens bilde. Og det samme hadde Demokraten. Og i Demokraten så vant jeg en tur. Jeg husker ikke om, jeg tror det var 10 000 kroner. Og da fikk jeg gjort om den, så jeg fikk reise til Kenya. Så jeg tok med mamma og ungene og mannen min til Kenya. Det var helt fantastisk. Da tok jeg mye bilder. Ja. Da var vi ute hos Masaien og på safari og overalt. Så har vi jo hver måned bilder sånn konkurranse i fotoklubben vår, og det går ofte på tema. Og så har vi, ja, det finnes andre konkurranser en kan være med på. Egentlig så er det mange hvis den gidder å sende inn. Ja, det er det. Ja. Og det er jo en form for sport det også. Ja, det er moro. Men tilbake til bildene, kan du ikke fortelle oss litt om det og hva de er produsert på? Dette har jo ingen av disse bildene er produsert på papp. Kan du fortelle litt om hva de er produsert av? Ja, det her fikk jeg førsteplass på i Østfoldfotografen. Ok. Og det er produsert på plexiglass. Ja. Så alle bildene som er her nå er trykt på Møklegård Printshop. Ja. Hva er det laget på? Det er på hvit aluminium, og det er på sølv aluminium. Ja. Så jeg tok med litt forskjellig for å se at du bør ikke bare være på lerret eller på papir. Du kan bruke masse forskjellige medier å trykke på. Fantastisk. Du kan trykke på døra di hjemme. Og såpass, ja. Alt som er under 5 cm høyt, eller tjukt etter det vel, det kan du trykke på. Det du har ved siden av deg, vi må se på det også. Og så har vi et nede der også. Det her er glass. Det er et makrobilde det her også. Ja. Hvis du kan du huske hvor du tok det bildet? Ja, det har jeg tatt hjemme. Ok. Hvis du klarer å få det bildet med lys bak, at det kan henge sånn så at det kan lys etter bak, så får du liv i bildet. Enormt virkning. Ja, du har det, ja. Ja, det er kjempefint. Eller om du kan tilsette lys bak. Ja. Det går også an. Det lille som vi har nede på siden her, hva? Det er på aluminium. Det er fra Svalbard. Oi. Da var jeg på, jeg fikk i 60-årsgave av barna mine. Så fikk jeg en tur til Svalbard. Og da ble det foto? Ja, og så fikk jeg av mannen min en fototur på Svalbard. Oh, ja. For det var veldig dyrt, så det fikk jeg være med på en sånn fototur. Men jeg så ikke noen isbjørn da. Ingen isbjørn? Nei, men du har jo landskapet fra Svalbard, og det sier jo mye det. Og vi var under isen og tok bilder inni der. Nei, det var masse spennende. Ja. Så du låser deg ikke noe element, du er altspisende, veldig for å si det så. Allsidig. Det som du føler du kan oppleve noe ved å ta bilder, det er objektivet der og da. En dag kan jeg være i studio og ta helt sånn mørke bilder av mennesker eller dyr. Ja. Og en annen dag kan jeg, ja, som du ser, være ute i naturen og på reiser, på hjemme i stua, overalt. Ja. Og det har vel en virkning, dette med å skape noe, ikke sant? Dette med mental tankegang. Mm. Så det kan vel være folk som kanskje er deprimerte, eller kanskje ikke har noe hobby. Så det å gå ut i skogen eller i nærheten der du har med, du er dårlig humør enda, for eksempel. Ja, absolutt. Og du ikke har kamera, ta med deg mobiltelefon. Ja. Ta en tur i skogen og se og ta bilder, og når du er på vei hjem den, da smiler du og er fornøyd med livet, det er jeg helt sikker på. Ja. Og da er det derfor Venke er så blid og tar bilder. Men å være kreativ er jo viktig for mange. Ja, og det er jo noe du kan utvikle. Mm.
Du behøver jo ikke være noen kunstner i børjen for det, men det er din personlige opplevelse. Mm. Det betyr mye. Ja, absolutt. Alle kan fotografere. Ja, ikke sant. Wenche, vi må litt tilbake til mobilkamera. Jeg vet det er veldig mange der hjemme som har det og tar masse bilder. Kan ikke du fortelle litt teknisk når det gjelder den veien eller den veien, eller noen tips? Ja, det første så er vel kanskje å... Hvis du vet hva du skal bruke bildene til, hvis det for eksempel er bare Instagram, så er det 5-4, da er det høydebilder. Men hvis det er, hvis du skal ha bilder, du vet at du skal ha det på veggen i stua, eller om du skal ha hva som helst som er bredde, så må du ta breddebilder. Da må du snu kamera, så du har langsida vannrett. Og det beste du kan gjøre, det er å ta begge deler, for da angrer du ikke etterpå. Så har du et fint motiv, så ta begge deler, både høyde og bredde, for da kan du velge hvilken motiv du vil ha. Og når du tar bildet, så kan du tenke litt på hvis det gror et tre oppover hodet på en, eller lampe eller sånn, så er ikke det fint. Da flytter du det litt, sånn at det treet kommer på siden. Ikke la det gro ut av hodet. Og hvis du skal skille mennesket ifra bakgrunn, så ikke halskutt, og få for eksempel en horisont tvers over halsen, eller ikke kutt folk akkurat ved kneet. Da får du heller ta litt på låret, eller lenger ned. Så det er visse sånne ting som du kan tenke litt på når du fotograferer, så blir bildet mye finere. Så det å sette seg ned på huk, eller til og med legge seg ned på bakken, det kan være lurt. Ja. Men ikke alle motiver. Det spørs hvordan motivet er. For vi har vel veldig lett for å stå. De fleste står og tar også. For det er veldig behagelig da. Veldig. Men litt ubehagelig, så får du et fint resultat også. Ja. Kanskje ned på kne og små barn for eksempel. Så er det jo ikke noe trivelig å stå ovenfor og ta bildet ned. Men heller gå ned på nivå med personen da. Tenk på hvor har folk øya sine, og gå ned på det nivå de har øya. Ja. Det gjelder dyr også. Ja. Spennende. Ja. Her har vi lært mye. Det er moro å ta bilder. Ja. Det skaper inspirasjon i hverdagen. Ja, og det er noe alle kan gjøre. Ja. Sitter du i en rullestol, sitter du dårlig til ben, så har du vondt i ryggen. Da kan du sitte og fotografere fra bilvinduet. Ja. Når du er ute og kjører bil. Det er så mye det går an å gjøre, selv om du ikke har en kropp som er kjempeflott. Ja. Så det er for alle. Foto for alle. Foto for alle, ja. Det høres spennende ut. Ja. Da sier vi tusen takk til Wenche Bårdsen. Det var veldig hyggelig. Tusen takk for at jeg fikk være med. Tusen takk for at vi fikk være med og se på de fine bildene dine. Og få litt inntrykk i hva dama holder på med. Mm. Veldig flott, og vi sier tusen takk til deg. Og vi sier tusen takk til våre seere. Og vi ses igjen. Ha det bra!